Det ringer lite bra oss. Du får stelt deg en liten tanke tilbake. Sånn, ja. Ja, ikke så la du, men... Idiot!
ballen! Oppi, Emma! Ragnhild, her er deg! Så der, kom ut! Vi! Enn i... Vi! Vi! Når Hedda får den ute på seg, så må du ut og vise deg! Kristin! Kristin! Pass på at ikke du kommer alt for lavt! Du mer over! Ja, det går bra! Partyball! Stopp, kom litt opp! Ball, utfordre!
På plass! Julie, se på ball! Ragnhild, snakk om henne bare! Du trenger ikke markere der, du! Ragnhild, bare snakk! De er nok der! Du trenger ikke markere! Kom litt høyere! Bare prat med dem, Ragnhild. Gi dem beskjed. Sitt i henne her. Ta henne. Skal du ha? Come on! Come on!
derfra. Julie, vinne! Ragnhild er med! Nå! Oppe der, oppe der. Ta stryk, ta stryk! Du tipper, du tipper! Ta med deg! Ta med deg! Thank you.
med. Thank you.
Ragnhild, se på ball!
Thea. Å, bakrom! Ragnhild! Ragnhild! Å! Thank you.
Lossa der oppe! Camilla, kom over! Helt alene! Ja. Hun kom fra offside og sto i offside. Better.
ja. Og så... Andreasen, kom! Det er bra! Ja, det er bra forsøk! Grøteberget, ta jobben ned! MAS, ta jobben! Andreasen er borte! Kom over, kom over! Elise, vise deg! Nå er det da.